Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. I det hele tatt er jo resepsjonen sted på P3. Hei! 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 Da er vi ferdig da. Da er vi ferdig, da har du skjønt om det da. Det er humortvisten på det hele, ikke sant? Hei! Hvorfor har du ikke den sampla inn der, liksom? Rart, spør du meg. Carpe Diem, og låta heter... Hva heter den igjen? Den heter... Jeg har det her. Slapp av, jeg har det her. Snøhvitt. Ja, vi har jo snakket en del om vi to hos den her, for blant annet i filmen Some Kind of Monster, så handler det om bandet Metallica, så, og er hele åpningsscenen at trommeslageren Lars Ulrik går gjennom kunstsamlingen i huset sitt, og da har han en veldig interessant måte å se på kunsten på, for han har en veldig abstrakt kunst, som bare er en strek som går over et bilde, og så stiller Lars spørsmålet, hvorfor valgte han å stoppe her? Ja. Og det er jo ofte noe man spør seg når man hører på musikk. Hvorfor har det ikke je her? Hvorfor har det ikke je her? Ja, men det var litt enda mer filosofisk det han Lars tar for seg da. For han går gjennom og ser på alle malerien, så stopper han ved denne rare streken. Altså, nå husker jeg ikke akkurat det detaljet, men det du forteller meg nå... Det var et stort, svart, helt svartfarget lerret med en hvit strek på, så vidt jeg kan huske. Ja, og så spør han hvorfor stoppet det her, og det kan være interessant. Altså. Det er veldig interessant. Det kan være interessant. Det er en bacheloroppgave-shit. Det er ikke master. Master er Nei, men det var ikke så masse moderne kunst han hadde, han der Ulrik, at det var jo verdt milliarder av millioner. Han solgte ut, det var det som var sånn, I'm getting pretty tired of the artwork now, so I'm gonna just sell it on a vernissage. Ja, han trenger ikke de penger uansett, han er jo rockestjerne han. Altså. Ja, men det er vist en veldig lur ting å investere i kunst, da, hvis man ikke vil investere i narkotika og sånne ting, og vil investere i noe lovlig. Narkotika er ikke en ordentlig investering, er det? De to dummeste tingene du kan investere pengene dine i er bil og narkotika. Ja, ikke sant? Det tror jeg. Særlig en bil med narkotika, som du må kjøre over Svinesund, det er det aller dummeste. Der hadde du tvisten, Tore. Ja, da er jeg tvisten. Mer av den type humor, tusen takk. Ikke stopp den humoren. Men Tore, det er jo fordi at vi skal selge kunsten senere, eller man gjør det, for at man vil plassere verdier, og så regner man med at man skal få pengene igjen senere med renter. Det er det som er problemet med kunst versus for eksempel aksjer. For aksjer gir ikke noe særlig affekt for deg, den har ikke noe affeksjonsverdi, men det kan kunsten få. Det kan være vanskelig å selge den selv on a rainy day. Ja, okay. Så man sier at et Munch-maleri er verdt 30 millioner kroner, så er det vanskelig å få solgt det, er det du sier? Altså, nei, det er, det er kanskje vanskelig å få solgt det for deg selv, du som eier, fordi du har fått et forhold til dette Munch-maleriet, men som aksje får du ikke noe forhold til, ikke sant? Du og jeg vet like godt at vi får ikke noe mer, altså hvis vi har fått 30 millioner kroner for det ene kunstverket vi har hengende på veggen i hver vår leilighet, så hadde vi solgt det på flekken. Selvfølgelig, Steiner, men det er den, ikke sant, du må følge denne verdistigningen, så det tar jo lang tid før det har vært så mye. Ja, og da er du på en måte i livets høst også, da kan du like å dø snart. Men i livets høst trenger jeg ikke noen penger i livets høst? Jo, kanskje. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer, og selvfølgelig til mine to medsammensvorene, som jeg liker å si, er her i radioresepsjonen, nemlig Bjarte Tjøstheim. God dag, hei, tusen takk, hei. Tore Sagen sitter også her, selvfølgelig. God dag, hei, tusen takk, hei. Jeg hørte for meg... Og jeg heter Steinar Sagen. Velkommen, Steinar! Hei, tusen takk, hei, tusen takk. Jeg hørte for meg at liksom, det var sånn, når du introduserte deg, det var sånn applaus, velkommen, og så, eller knipsing. Det skjønte ikke jeg. Ja, når vi sier tusen takk, hei, i mitt syke huet, For folk som synes at det manglet, så kan de legge på det. Det finnes noe sånn shareware-redigerings... Shareware, det heter det liksom ikke lenger. Nei. Vi har skjønt aldri shareware, for freeware var greit, for det var gratis. Men share, da skulle du dele. Hvordan skulle jeg dele? Jeg skjønte ikke, må jeg legge ut noe, eller er det allerede lagt ut? Rar sending. Ja, vel. Forløpig veldig rar sending, med mye informasjon. Plutselig handlet det om shareware. Ja, det gjør veldig plutselig. Men det skal ikke bare handle om det i dag. Det skal også handle om pålegg. For pålegg omgir vi jo oss med hver eneste dag. Vi som er vanlige i hvert fall. Ikke sånne rare utlendinger som bare spiser melgrøt til frokost. Det er mange land som ikke har pålegg, virkelig sånn.
Altså påleggsfrie nasjoner. Hva med shareware da? Om forlandet. Ja, nei, så hvis det skal handle om pålegg, og vi har en forbrukertest gående, som heter Radioresepsjonens store påleggstest. Vi kan fortelle at Nugatti leder. Veldig originalt. Men han skal møte en skikkelig utfordrer i dag, faktisk. Ja, jeg skal møte to utfordrere, faktisk. Ja, det, mm. Og det ene, jeg sa i Petremorgen, at det handlet om ost. Det handler ikke bare om ost. Det handler om så mye mer enn ost. Ja. Jeg må jo si at jeg lovte jo å ha med roastbiff i dag, men det glemte jeg nå, altså, for andre uker på rad. Men jeg kan, altså, det er vanskelig å huske på, altså. For du må kjøpe det på lørdag, for du får ikke god roastbiff på søndag. Jeg har tenkt å kjøpe ferskvare roastbiff. Ja, tenkte, for du tenkte jeg våkner mandag morgen, og så skal du komme på det at du skal ha med roastbiff på jobben. Ja, ja, ja. Gjerne noen, en del skiver også. Jeg glemte veldig ofte på skolen også, og det har da forplantet seg ut i arbeidslivet. Mm. Jeg glemte roastbiff? Nei, alt mulig rart. Ja, roastbiff også. Jeg husker det hendte at vi fikk roastbeef på skolematen. Ja, det var etter helligdager og så videre. Det må være over jul og over påske og sånne ting. Ellers var det vel etter at foreldrene deres hadde kanskje mor eller far hadde feiret 20-årsdagen eller 30-årsdagen eller noe sånt. Ja, sin egen eller vår? Sin egen. Okay. Sin egen. Og så ga de... Jeg kan ikke huske at du fikk roastbeef på faren min sin 20-årsdag. Det husker jeg ikke. Du var nok ikke født på vår fars 20-årsdag. 30-årsdag da. Ja, 30-årsdag var i hvert fall jeg født. Var du roastbeef da? Ikke så vidt jeg husker. Nei, det tror jeg ikke. Altså. Det kan vi kanskje få bekreftet. Bajong-skinke gikk for å være det beste. Jeg skrev en bajonne. Ja. Skrev bajonne. Hvis du har et spørsmål til postkassen! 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 Vår, så har du mulighet til å bidra med det. 1987, kodord er resepsjon, eller bruk e-post rrkrøllalfa.nrk.no, og det kan være et spørsmål om alt mellom hjul i år. Eller er det noen spesielle retninger du vil ha spørsmål om? Nei, ingen spesiell retning i dag. Alt mellom hjul i år. Mellom, kan jeg senere i sendingen få lov å fortelle den samme anekdoten som Linn Skåber fortalte i Litt av et liv, som gikk på NRK 1 på lørdag kveld. Ja, for de som ikke historie. Så det, så kan du selvfølgelig få lov til det. Det var åpningsanekdoten hennes, så den var litt spesiell. Men har du en retning, spørsmålsretning? Ja, det er samfunnsliv og engasjement. Mm. Spørsmål og engasjement, altså. Ja. Altså alt mellom himmel og jord. Ja, det er riktig. Som du sa. Vi skal fortsette denne lettbeinte sendingen. Vi skal snart snakke litt om hva som har skjedd i løpet av weekenden. Før det, Panic at the Disco, og dette her er The Ballad of Mona Lisa. P3. Panic at the Disco. Ja. Panic. At the Disco, The Ballad of Mona Lisa var det her i radioresepsjonen på P3. Og da har vi kommet til det punktet i sendingen som veldig mange gleder seg til allerede nå, altså bare et kvarter ut i sendingen, nemlig hva som har skjedd med radioresepsjonistene i løpet av helgen. Og dette her er, dette er nesten en blogg, fordi man forteller liksom om høydepunktene sine i løpet av de siste dagene. Så hvem har lyst til å begynne? Jeg har begge lyst til å begynne. Jeg har ikke lyst til å begynne. Du har ikke lyst til å begynne? Hvorfor det? Jeg har ikke noe, det har ikke skjedd så veldig mye. Det er samme det, det er vel ikke ferdig med det. Okay, ja, jo, akkurat som vi sa da vi jobbet på Norsk Gallup-institutt, Steinar og jeg, så hadde vi for eksempel spørsmål om, la oss si, dansing. Og så sier du, hei, jeg ringer fra Norsk Gallup-institutt, hører noen spørsmål om dansing. Og så svarer vedkommende, jeg har ikke noe forhold til dans, så jeg er ikke noe interessant å intervjue. Så sier vi, men det er da like interessant for statistikken. Ja, ikke sant? Ja, ok. Jeg tror sånn statistikk-greier. Etter å ha jobbet på dette nevnte byrået, så har jeg ikke noe særlig tro på det. Jeg har ikke noe... Hva er det du sier? Undergraver du hele din tidligere virksomhet her? Nei, jeg undergraver hele den bransjen der. Det stemte jævlig dårlig om jeg får lov å bruke så stygge ord under det forrige stortingsvalget. Da trodde jo bare, jøss, se på den valgdagsmålingen da. Her kommer vi til å vinne, og så videre. Så for eksempel SV, som da gjorde det kjempedårlig. Ja. Og det synes jeg, jeg er litt enig. Og det er vel Gallup som står for det, tror jeg. Det skulle den tru. Skulle den tru. Når det gjelder banning på lufta, så skal du ha en jævla god grunn for å banne. Faktisk har vi fått beskjed om våre språkmasker her i NRK. Men det, altså, en jævlig god grunn skal. Hvis jeg skal sette ut noe, som, altså, for å legge trykk på det, for folk til å forstå det, så er jo banning et kjempevirkemiddel. Ja. Jeg har hørt at det er bare tegn på dårlig ordforråd, at man ikke... Kom og si at jeg har dårlig ordforråd, da. Hva med... Nei, du har jo ikke dårlig ordforråd, du har det. Men du i tillegg så banner du... Du har jævlig bra ordforråd, faktisk. Du, hei, nå må vi slutte med den banningen, altså. Ja, men jævlig er jo ikke banningen. Jo, jævlig, det er misbruk av... I visse kretser. Ja, ja. Broiler, for eksempel, er et ord jeg kan. Ja, det, ja, men det er ikke banning. Helsika, er det banning? Nei, det er ikke banning. Helsika. Helsika, er det banning? Nei, ja, det er halvbanning, sånn, ja, halvgroft. Helpøken, da? Pøken, er det banning? Nei, pøken tror jeg greier ikke. Pøken er bare... Ja, du, vet du hva? Du skal få lov til å begynne å snakke om hva som har skjedd i løpet av weekenden. Ja, jeg har vært på fjellet. Ja.
Har ikke gått på ski, det var mye snø, men tendenser heldigvis til snøsmelting, sånn at det var bart på veiene. Ja, interessant. Ja, ja. Da kan man kjøre mye fortere. Ja, absolutt, ja. Så da er det liksom mer trafikkmelding du har valgt å gå for, trafikkmelding. Det er bart på de fleste veiene, bare å kjøre litt fortere. Og så spist elg også, og det er jo vanvittig godt. Det er jo kjempe, kjørt fort og spist elg, det er jo en fantastisk kombo. Hva drakk du til når du spiste elg? Jeg drakk bare øl. Jeg burde ha drukket... Ikke bare det? Nei, men det burde ha vært akkevitt i tillegg, men det var det ikke. Hvorfor hadde du ikke vært på tax-free eller på vinemonopolet? Nei, jeg hadde ikke det ene. Fordi elgmåltidet kom litt brått på, for å si det sånn. Ja, ok. Så, så du var ikke sånn at du kjørte fort, kjørte på en elg, og så bare, oi, jeg har et elgmåltid mellom hendene? Nei. For det, den elgen går da direkte til nærmeste eldre senter, sykehjem, gamlehjem. Ja, det har jeg ikke gjort for det alltid. Så hvis et sykehjem er ekstra heldig, så er jeg i ferie og gir bort Aftenposten til den institusjonen, og du kjører på en elg, så har du plutselig tidenes uke på sitt gamlehjem. Ja, ja. Jøssenavn. Men elgen, hva slags, hvordan spiste du den? Jeg spiste den i oralt, eller? Karbonadeformat. Oi, karbonadeformat, ja. Men du lagde ikke karbonader der og da, det var laget på forhånd. Nei, de var laget på forhånd, ja. Elgekarbonader er ikke så imponerende som elgestek, for eksempel. Nei, det er ikke, det er jeg enig i. Bare så du vet hvor litt imponerende en elgekarbonader er. Jeg begynner jo å skjønne nå hvorfor du ikke ville begynne 24-spalten, for dette var kjedelig greier. Ja, jeg sa det. Det var ikke juicy. Det er ikke skjedd, jeg bare slappet av og gjort lite og ingenting. Det var ikke særlig juicy detail, altså. Nei, det var ikke det. Men ok, vi kan gå videre til Tore. Ja, jeg kan fortelle så mye som at nå har jeg allerede skjønt at jeg så litt av et liv med Linn Skåbern på lørdag kveld med Nadia Hasnaoui i en av hovedrollene. Du var programleder da. Og det var, for det første vil jeg si at det var et veldig fascinerende program. Jeg skal komme tilbake til den anekdoten. Mm-hmm. På fredag så spiste jeg taco. Jeg var rett og slett et slags taco-lag hvor alle spiste taco og pratet med hverandre. Hvem var det som var det? Ja, det var en hel, det var en hel bunch med mennesker. Okay. Jeg kan ikke gå igjen navnet i de, for det, da vil de, for det er ikke kriminelle. De er ikke kriminelle? Jo, de er kriminelle. De er kriminelle. Så det er, jeg har masse kriminelle. Ja, ja, men, så, men var det noe som... fordi jeg har gått, når jeg lager taco nå, så har jeg gått, laget min egen salsa, min egen guacamole. Hvordan var det der? Fordi det hever virkelig nivået på... Enig, det hever helheten. Mm, det gjør det. Det var dessverre slik at det hele ble... Det ble for dårlig tid til at det var mulig å lage noe ekstraordinært, så Santa Maria sto for alt innholdet. Men det er jo en dyktig produsent. Ja, hei, men det er guacamole. Hei, Maria. Ja. Men den der guacamole-greien som du får der på de der hermetikkboksene, der, det er dritt, altså. Ja, det er dritt. Det er dritt. Ja. Det akkurat guacamolen var hjemmelaget under måltidet, men resten stod Santa Maria for. Ja, det ble laget under måltidet. Ja, faktisk. Men jeg vet at det er, jeg tror, det har jeg hørt da, at i de guacamolene som du får kjøpt på boks, sånn hermetisk, det er ikke avokado i det. Ja, det kan det jo ikke være, for da vil den jo bli brun når du åpner. Ja, men den blir jo for pokker ikke brun. Men den er grønn. Men du, det er akkurat det samme som du snakker om den der eggerøret som de har i bussen her på NRK. Da påstår at det ikke er egg i den. Det er pulver, eggepulver. Men pulver, kommer ikke pulverisert... Pulverisert egg? Ja. Ja, jeg vet da pokker, jeg er Bjørte. Jeg er ikke doktor med egg. Doktor egg, tenker jeg vi sier. Det holder ikke med din der. Hei, doktor egg. Var du ferdig, Tore, eller følte du hadde en historie som skulle komme med? Ja, den tar vi, sparer vi. Det er Skåbers eget stikk. Senere i sendingen. Ok. Hvis jeg skal dele litt, så har jo jeg har gått tur med barnet mitt rundt omkring. Prøver å gå nye ruter, det er veldig interessant. For det er jo, altså, tenk hvis du ikke hadde et barnevogn, og gått der hvor man går når man har barnevogn, det er veldig rart. Da er man plutselig en særing, som er, altså, da kan du bli arrestert, i hvert fall stoppet politiet. Hvorfor går du i det området her? Nei, for det er sånn, jeg går gjennom noen borettslag og litt sånn forskjellige ruter. For det er ikke noe vits å gå de veiene jeg kan. Nei, så jeg går litt krenkelkrokkel og litt mellom noen bygninger og sånn, og da kunne man bli stoppet av politiet. Hva er det du driver med her? Jeg føler de gangene jeg føler at jeg kommer til å bli stoppet av politiet, er hvis jeg da går villøst og stopper og snur og går samme vei tilbake. Altså jeg går bortover en gate. Ja. Nei, denne gaten har jeg ikke lyst til å gå, så jeg går en annen gate. Men det kan jeg jo si til kriminelle som er speider etter steder de kan bryte seg inn i og sånn. Ha med deg en barnevogn, for da er det ingen som reagerer. For da tenker de, å ja, han bare prøver nye ruter. Da kan du ha brekkjern, yes, og sånn teleskop, lytte... Avsagt hagle kan du ha oppi der. Det kan du ha oppi, det kan masse ut oppi der. Så det har gått litt, en del tur, flere kilometer faktisk. Tusen takk for det. Vær så god. Det er veldig deilig nå ute, vet du. Det begynner å bli bart, som du snakket om tidligere, Bjørte. Det var skrinnende greier, dette her. Ja, men jeg må bare si... Det er ikke så mye. Nei, det er ikke mye, altså. Jeg vet med Marken, noe som Tore sa, har du tyver med seg teleskop? Nei, altså, hva fuck heter det? Stetoskop. Ja, jeg har ikke så mye hos legen sånn som deg, vet du. Jeg sjekker kreften min en gang i uka. Nei. Jeg vet ikke om du har ulike kreft, for du bruker ikke stetoskop for å finne sånn noen kreft. Og så på fredag så lagde jeg en veldig god rett.
Yes. Mm. Nå er det like for å ta helt av. Hva slags rett er det? Dan Noodles heter den. Det er King Kong, det. Ja, faktisk, det er det. Men inspirert av Amerika, for det er Jamie Olivers Amerika-bok. Og der er det kinesere som har dratt til Amerika, bodd der i flere generasjoner, da. Men fortsatt holdt litt grann på mattradisjonene sine, men har likevel amerikanisert retten, så at det blir liksom, det smaker både King Kong og Hello, how are you? Ja, av det. Det var trinne greier dette her. Skrinne, trinne. Hva er trinne, da? Kjøkk. Ok, så blander jeg trinne og skrinne. Det er ikke alltid du er ekspert i, Torum. Farken, jeg trodde trinne og skrinne. Vi gir oss der. Jeg tror dette ble for trint for meg i hvert fall. Så vi fortsetter med den trinne David Guetta, er det det? Ja, han heter jo bare Guetta. Åh, det er Memories, da. The thing I did for you. Snakkes. Ja. Han er trinn, han som synger. Han er trinn. Ja. Radioresepsjonen. Det var Noah and the Whale med L-I-F-E-G-O-E-S-O-N, eller Life Goes On, som du like godt kunne kalt den, Noah. Og du hørte den her i Radioresepsjonen. Det er vel, det bikker vel over mot barnemusikk dette her. Det kunne lett vært på Hits for Kids. Også gjerne også en kristen barneplate. Ja, det var mange, mange sånne bibelske referanser med Noah and the Whale. Ja, men det var valen, var det den? Ja, Noah er jo inne i valen, vet du. Ja, var det Noah som var inne i valen, eller var det Noah? Nei, det var Noahs ark, det. Sorry, det ja, var Noahs Jobb. Ja, det tror jeg det var. Jobbs bok. Har du lest Bibelen, eller? Nei, men jeg har plukket opp litt her og der gjennom mitt 36 år lange liv her i dette kristendemokratiet i Norge. Men så var det, så var det en som havnet i valen, eller om det var jobb da, så ble han spydt opp på land eller et eller annet sånt. Etter. Ja, han var inne ganske lenge, han lagde bål og sånt inne, ikke? Så valen har brekningsreflekser på like linje med mennesker, man kan bare tilre de. Ja, han får i seg noe som han ikke tåler. Ja, for det hender jo. Ja. Det hender jo. Vanligvis skal du bare spise plankton og små organismer. Ja. Krill, har jeg hørt da. Krill er vanlig. Krill og plankton. Men så plutselig sitter en slask inne der og fyrer bål. Og er der. Ja, er det. Ja, er der inne. Er det, tror du det er liksom takhøyde der inne, altså man kan stå oppreist inne i en vall? Så vidt jeg har skjønt, hvis du kommer forbi bardene, så tror jeg det skal være ganske romslig da. Er det tennene? Ja, det er ikke tennene, det er bare sånn, det er sånn som henger foran kjøledisken i butikken. Ja. Det er sånn plastgreier som du bare drar til side, og så går du inn. Ser det som tennene, men det er det ikke. Jeg skulle ønske at valer kunne spise, altså tygge ting, men det kan de jo ikke. De trenger ikke å tygge ting når de har sånn. Når du spiser krill og veier 10 millioner tonn, så trenger du ikke å tygge. Men tenk deg, så himmelsk mye krill du må spise hver dag. Det er jo helt sykt, så ja, det er litt sånn. Ja, for valen, Vi skal til Radioresepsjonens store påleggstest. Hva skal jeg ha på skiva mi i dag? Flykrepp, skinke, umami, snabelkisse, servelat. På skiva mi i dag? Ja, på skiva mi i dag. Brunost, roast beef, Velkommen skal du være. Og jeg kjørte jo gjennom det jødiske kvarteret i Brooklyn, vet du, her for noen uker siden. Hva? For noen uker siden? Ja, ja, det er helt sjukt, så utrolig mye jøder på et sted. Altså, jeg snakker om mega-ortodoxe jøder. Det er krøllejøder liksom. Det er krølle, svartkledde, gamle gubber, og yngre menn også. Det er veldig fascinerende. Man tror det er sant når man kjører gjennom det. Nei, for man er ikke vant til jøder når man kommer fra Europa. Det er så lite jøder her i forhold til Amerika. Ja, i hvert fall New York er jo jødenes by. Det er jødenes mekka, som jeg kaller det. Ja. Men det liker sikkert ikke å jødene høre. Nei, ikke blant mekka og jødene. Nei. Vi skal smake på et pålegg som jeg har vært ute og kjøpt i dag. Og det er et veldig sånn, det er et godt gammeldags pålegg som jeg har sett i butikkhyllene i så lenge jeg har levd i hvert fall. Ja, det er godt for en svensk layout. Har de det? Ja, for det er blått og gult. Kanskje det er noe, nei, det er fra Bergen, så er det her. Ja, det kavler de. Ja, kavler de, og det er en liten rekeosttube vi sitter med, hver vår lille rekeosttube. En kuvert. Ja, kuvert, ja. Jeg kan nevne, jeg så tilfeldigvis på ingrediensene her, og kjendisfosfatet, dinatriumfosfat, har de klart å presse inn her også. Det er den 450, er det ikke det? Jo, jeg lurer på det. Det er den, altså. Mm. Så det var ikke klar over de hadde klart å presse inn her. Men hovedingrediensen er faktisk hvitost, 57%. Og det at ting i det hele tatt er sånn smørbart, det gjør meg litt skeptisk, bare sånn med tanke på sunnheten, altså hvor bra og hva slags stoffer det er i den. Mm.
Det er null karbohydrater, 16 gram fett. Ja. Og det er, her ser du at de driver med dette kilojul fortsatt, men det tok aldri helt av det med kilojul. Det ble altså kilokalorier som vant den kampen, og det er 216 av dem. Bjørn, du har ikke sagt noen ting, nei, nei, jeg er sjokkert, for det er den lille tuben her, den veier altså 18 gram, og det er 16 gram fett. Ja, men det er, ja, det er 100 gram vare. 100 gram vare. Ja, okay. Takk og løv. Gjøk, har du ikke hatt heimkunnskap på skolen? Jo, jeg fikk S der, faktisk. Ja. Tydeligvis ikke. Hva het, jeg kan tenke at heimkunnskap het noe sånn der stugulæra på den tiden du gikk. Det var stugulæra. Det var det, ja. Nei, kjøkkenlæru. Kjøkkenlæru var det, ja. Det var da Island og Norge pratet mer eller mindre samme språk. Ja. Ok, vi skal smake på rekeosten. Det skal også være 9% reker. Nei, jo, 9% reker her også. Var det salg det, Tore? Nei, det nevnte jeg ikke. Det er altså 57% hvitost, som du sa, 9% reker. Så det er jo, for å si det på den måten, ostreke. Ikke rekeost. Det ser ut som tankrem. Nei, dette smaker dritt, altså. Dette her spiste jeg mye da. Æsj! Det er ikke så gærent. Jeg var en revet til reker før, da jeg var liten. Før, ja, det var det. Vi spiste TV-en. Veldig mye reker. Mm, og rekost. Vi var jo en veldig velstående familie, så vi spiste mye reker. Så eksklusivt som reker. Du, det smaker veldig kunstig. Ja, det smaker dritt. Det smaker utrolig kunstig, og jeg må jo si, jeg har alltid vært en skinkostmann når det kommer til smørost. Mm. Rekost har aldri hatt en sats for. Jeg tror ikke på det å ha sjømat på tube, det tror jeg bare ikke noe på. Nei, altså... Ja, kunstige greier. Det er den der hinnen altså, som du legger seg inn i munnen når man spiser. Ja. Mm. Det er en slags beskyttelseslag, da. Beskyttelseslag. Altså, av nostalgiske grunner, så synes jeg den, altså, den skal få noen ekstra poeng for det. Ja, det holder ikke, basse. Det er en subjektiv forbrukertest. Det må være lov å legge til egenskaper. Ja, men, okay. Du velger jo selv hva du gir denne turen. Da gir jeg minus 250 RR-er. Så ille er du ikke. Ok. Nei, da, hva gir du da? Men... Jeg gir, altså, hvis det ikke var for nostalgiske grunner, så hadde jeg gitt kanskje 15. Ja. Oi, så dårlig, men nostalgiske drar opp. 25, ja. Nei, 22, ja. 22 RR til den. Og... Så 7 nostalgiske. For meg får du 1. Bjørte, din ape! Du er useriøs, kommer du til? Jeg er ikke ape! Jeg stemmer kanskje fra ape, men jeg er faktisk ikke ape, altså. Men seriøs. Er du sikker på at det ikke kommer noe som er vondere enn dette? Er det det vondeste du kan tenke deg? Det er det vondeste jeg kan smake så langt, ja. Er det vondere enn bikkjedritt? Det har jeg ikke smakt. Det tror jeg ikke. Du kan ikke smøre det på skiva. Det kan du! Alt kan smøres på en skive. Alt som smøres kan skive på smøresmørt pålegg kan bli. Ja. Men hva gir du? Nei. Ok, jeg gir 2 da. Yes. Fy flate. Men det var nostalgiske grunner. Ja, det er klart. Ok, hva gir du rekost, Tore? Jeg gir rekost... 11%. 11. Det blir det samme, altså. Det er mer eller mindre det samme. Ja. 11, 22 og 2. Jeg skal regne litt på det. Skal vi se hvor den legger seg i lista. Jeg kan fortelle at Nugatti leder med 64,6 RR'er. Og på andre plass så ligger Stabberuds originale makrelle tomat på med 46,3 RR'er. Men hvis det lover kile litt, så skal vi snart prøve et pålegg som kan faktisk røske opp litt i toppen der på testen. Topptungt pålegg. Topprøsker? Ok. Vi skal høre Adele. Dette her er Rolling in the Deep. 3, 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 3. Dette er P3. Hva skal jeg ha på skiva mi i dag? Flykrakk. Skinke. Umami. Snabelkisse. Servela. På skiva mi i dag. Ha på skiva mi i dag. Brunost. Roast beef. Idioter! Det var ikke jobb som var inne i magen til denne valen. Det var en sånn Jonas, Jonas. Ja, jeg visste det jo hele tiden. Ja. Men det var altså Jonas som var inne i denne valen. Jeg visste ikke det, tror jeg. Klart jeg visste det. En eller annen var inne i denne valen, og hvem det var er ikke så veldig viktig. Det viktigste er at det var en fyr inne i en val som overlevde å komme ut igjen. Ja, det er det som er kult, det er det som er historien. Jeg kan ikke huske at den historien er med i barnebibelen som jeg fikk lest for meg da jeg var på, ja, i 8-9-årsalder. Jo, garantert, jeg mener det var en av de historiene som appellerer best og mest. Barne. Jeg synes jo korsfestelsen er immer sterk. Ja, det er absolutt. Jeg synes nesten den bør bli kuttet ut i barnebibelen, for det er for sterk også. Du synes det er for sterk? Pappa, hva er for korsfestelse? Nei, da tar du altså store spiker og hamrer gjennom hendene til, altså i dette tilfellet, Jesus og noen som skurker som hang bak. Og gjennom, altså, en lang spiker, først gjennom den ene foten, gjerne ved vristen der. Ja, det er det verste. Og gjennom den andre foten også, så henger du liksom i spiker da. Ok, pappa, ja, men kjempefin historie.
Og det romerne vi pleide å gjøre nå, at de kom på, ut, litt ut på kvelden for å sjekke om de var døde, de som var på korset. Mm. Hvis de ikke var det da, så pleide de å knuse leggene på dem. Nei, for farken de romerne, altså. Døde de da? Ja, de var døde i hvert fall fortere. Hvorfor kunne de ikke henge folk som... Hvorfor skulle de henge der til spott og spe? Skulle pines. Spott og spe. Det var en stund der man korsfeste folk opp ned, at de med huet ned, liksom. Tenk deg hvordan... Da Jesus ble drøy i trynet, for å si det sånn. Ja, tenk deg hvordan det ville rokket ved, på en måte, disse... alle disse krucifiksene og sånt, altså opp-ned-kors ville fått en helt annen betydning, og vanlig kors ville da vært satanistisk, da var du satanyrker og hadde svart hår og spilte litt dårlig gitar, men mye først, så blir det kult uansett. Ja. Det som er veldig dumt med å få en nagle inn gjennom foten er at der har man veldig mange bein og kan få veldig kompliserte brudd, og jeg vet ikke om det er noe særlig. Og det fikk jo Jesus. Ja. Åpenbart. Han døde jo av det, men sto opp... Han døde ikke av bruddskapen i foten. Men hadde han noen skader? Ja, de stakk han vel med spyd i siden, i tillegg. Ja. Okay. Men hadde han noen skader i foten? Kunne han gå? Sånn, ja. Han gikk jo i hvert fall et par-tre dager senere. Ja, for da var det to... Han møtte noen som var ute og spaserte. Men han sveva vel, gjorde han ikke? Halsveva? Nei, han spaserte de, ja. Jeg skulle gjerne sette en obduksjonsrapporten av Jesus, hvis de rakk å lage en før han stakk av gård igjen, før han rullet steinen til siden. Men han stakk av, var det det? Han stakk jo av. Ja, det var jo greit at han dro. Altså, samme for meg om han dro. Han dro opp igjen, da, til sin far. Ja, dro opp igjen, ja. Og det, ifølge historien, ifølge mange, så skal han også komme tilbake igjen. Ifølge eventyret, tenker vi sier. Okay. Når er det han kommer tilbake igjen? Det er da visst en uviss usikkerhet. Da jeg var liten, var det flere av vennene mine som sa at det var nært forestående. Ja, det sier de fremdeles. Men det, altså, med dette 2000-års-aspektet, så er det jo liksom nært forestående. Det kan være 10, 15, 20 år. Ja, ja, jeg ville heller satt på 10, for det synes jeg er rundere. Ja, ja. 10 år fra nå, eller 10 år? Nei, 10.000 år, tenker jeg. Sånn, ja. Fra bibelhistorie, og vi tilbake til den store påleggstesten, så kan jeg fortelle at rekeost fra Kavli fikk bare 11,3 RR'er, og den legger seg helt klart nederst på denne listen av pålegg vi har testet. Altså bak den originale nordapelsinmarmelade, som fikk bare 34,6 RR'er, som vi synes var lite da, men nå synes vi jo rekeost er veldig, veldig dårlig sum da. 11,3, jeg gitt. Ja, ja. Vi skal smake på noe vi har fått tilsendt fra en happy camper der ute. Han befinner seg i Minneapolis, i Minnesota, United States of America. Hello. Hello Kim, som han heter, han er student. Er han fra Asia, eller? Fordi han heter Kim, så... Han er norsk, han norsk. Han skriver i hvert fall norsk på denne lappen han har lagt ved pålegget. Ja, ok, men han har ikke asiatiske aner, han har ikke skjeve øyne. Da burde han ha skrevet det, hvis han syntes det var viktig å få det med på radioen. Ja, det er sant. Ja, det står det ingenting om. Men han skriver her: hei gutter, takk for et herlig program, bla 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 bla. Jeg sender dere Skippy Superchunk Fuel the Fun Peanut Butter, og håper med dette at det klassiske amerikanske pålegget kan få prøve seg i deres verdensomspennende påleggstest. Og det synes jeg er veldig koselig, at han har sendt dette. Da åpner du lokket der, Bjørte. Det er en veldig innbydende, men kanskje litt barnslig innpakning. Ja, veldig barnete. Ja, det minner meg på at Skippy, det er jo også en fantastisk australsk tv-serie om en kenguru. Først og fremst kenguru, ja. Og så baserte de tv-serien på denne kenguruen, da. Du kan ikke si at det først og fremst er en tv-serie. Nei, det er først og fremst en kenguru, ikke først og fremst en tv-serie. Da, nå tar jeg en liten skje. Å, fy søren, dette så dikk ut. Det er hard, ass. Ja, det er hard, ass. Det er veldig mye sånn... Tusen takk. Har du stått kjølt, avkjørt, eller siden det var så hard? Nei, jeg vet ikke. Det virker ganske varmt. Vet du hva, sjekk meg nå, for de som tar referansen. Joe Black, mid Joe Black. Ja. Brad Pitt, mid Joe Black. Bare... Mm, det var veldig godt, Han sier vel peanut butter, da. Hva er det? Peanut butter. Det var veldig chunky. Masse biter i. Jeg snakket jo en gang med en B-fotograf her i NRK, som hadde veldig peiling på... Bare for enkelhetens skyld, bare kalle han fotografen. Jo, nå tør det, han hadde ansvar for fokus og så videre. Han fortalte det at peanutsmør er jo... Det er jo ikke tilsatt noe smør, det er jo bare peanutter som blir altså så mykt, og peanutter er jo innmari hardt i utgangspunktet. Det er veldig rart. Så det er veldig, det er sunne greier på en måte, usunne greier på en annen måte. Men det er så tørt på et vis også, man må ha ferskt brød. Man skal smøre dette på, og så må man ha noe godt å drikke i tillegg. Takk for meg, ha det bra. God rødvin, eller? Gjerne en gin tonic, går det meg. Så, ja. Men jeg synes jo... Du er fortsatt oppe, du vet det. Ja. No. Du har ikke utviklet deg mye, Sim. Det jeg vil si er at... Så vidt blitt menneske. Ja. Ok.
skal prate med. Det klistrer seg, vet du. Ja, det gjør det, det gjør det. Det jeg pleier å gjøre, er å ha smør under peanøttsmøret, når jeg tar det på. Det synes jeg er immer god kombo. Du vet jo hva som er megagodt, og dette her er, ikke, det er jo ikke mat for... sånne som meg, som jeg sier, det er å ha sjokoladepålegg og peanut butter. Er det gæren? Er det sant? Det er som å spise fast snickers på brødskiva. Du, hva med å blande dette i is? Er det godt? Om det er godt! Det må jo være megagodt. Det er sikkert kjempegodt. Ja. Prøv det. Ben & Jerry's har sikkert gjort det allerede. Ja, ja, ikke sant. Ja. Sikkert. Hvis ikke, så er det noen idioter. Nei, jeg synes det var ille godt, og jeg liker jo mer chunky peanutsmøret er, jo bedre synes jeg det er. Det er veldig... Tore-sagen. Jeg skulle ikke forundre meg om det var godt å ta en spiseskje og blande dette her også ut i et glass med cola, faktisk. Hva er det du snakker om? Er du apel? Hva skjer da? I dag er jeg 100% apel. Få se på rumpa der. Få se på rumpa der. Og litt rødt i rumpa. Ja, det er rødlig og utstående. Ja. Jeg synes dette her var veldig bra, men dette er jo sånn... Det er som med nougatti, det er litt vanskelig altså, det å bare servere folk godteri og si at det er pålegg, vil jo være... Jeg ser vi må ha det i tanken også. Mm. Jeg vil gi det... 60 er det. Kjempebra det, Stine. Nå snakker vi om Skippy Superchunk Fuel The Fun Peanut Butter. Jeg synes at smaken av peanutsmør er 100 RR, men så trekker jeg fra tørrheten, og da sitter jeg igjen med 70 RR. Og det er såpass. Mm. Jeg gir nok 92. Nei, hørte, vet du hva, jeg blir jævla sint på deg. Og det, til språkvaskeren vår, det hadde grunn til å si jævla. Ja, det hadde vært. Ja. Er det karakteren, Steinar, eller privatperson, Steinar? Det er karakteren som sier jævla. Okay. Men, ok, 89 da. Hva er det som er galt med 89 hvis jeg synes dette er kjempegodt? Du er ikke glad nok, du må være glad. Åja, ok. Jeg er glad nok. Si... Dette var helt fantastisk, det sa du ikke. Dette var helt fantastisk i en 89 RR. Det var veldig, veldig, veldig godt. Det blir alt for bra score, men nei, det er greit. Veldig fortjent score. Skippy Superchunk Fuel The Fun Peanut Butter. Vi skal sjekke hvor mye den får til sammen, for jeg tar og legger det sammen, deler på tre for å få snittet da. Bare vent, vi skal begynne å smake på skinke, kokt skinke, rødt skinke, sånn roast beef. Hvor går du da? Da er vi oppe på 99-98-80. Kokt skinke, det beste du kan tenke deg. Roast beef, jeg vil gi roast beef 100 RR. Hamburgerrygg, eller hva det heter. Ikke hamburger, jeg synes ikke det er godt lenger. Hvis du lurte på det. Jeg er sikker på at aper også synes dette er noe av det beste som smakt. Jeg regner litt på det, altså. Så hører vi... Nå må vi kline. Jeff Buckley. Halleluja. Ikke grise kline seg. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Woo! Yeah! All right! Nei, men den sangen her altså gode Jeff, god gamle, Jeff Buckley, god døde Jeff Buckley. Veldig død. Han har gjort denne halleluja til altså den er for fin. Du synes den er for fin? Hva? Ja, men det er for sånn der, du kan ikke hvis du setter den her på da liksom hvis du er hjemme eller noe sånt så da, det er liksom, du signaliserer liksom at nå skal det klines eller nå skal det, altså, men, det men og mener det liksom. Men du må jo se han viben litt grann. Du kan ikke bare sette på den her uten at jenta eller gutten er med på det. Altså, det må være... Jenta. Gratulerer. At man, det må være... Altså, det er noe man setter på sammen. Ja, men det er fordi... Altså, det er for... Det, altså, den er veldig, veldig fin. Ja. Men den bikker til å bli sånn parodisk fin, liksom. Mhm. Ja. Det er jo veldig gøy, for når du spiller den for jenta, så kan du si det der med at Leonard Cohen har skrevet noe sånt, for det er den eneste fun facten rundt denne låta. Jeg ville jo sannsynligvis brukt de nye gitarkammeratenes versjon, så jeg får Alejandro Fuentes nydelige, hese barnerøst inne der. For de har også laget den da, det er helt greit. Ja, de, ja, ja. Er det Fuentes? Ja, Fuentes, ja. Det hørte sånn ut også. Jeg kan fortelle at Skippy Fuel the Fun Superchunk Peanut Butter fikk 73 RR'er og er inne på en foreløpig førsteplass foran Nugati. Hvor kan du kjøpe den, Bjørte, hvis du som er så smart? Med dagens teknologi så tipper jeg at det er null problem å gå på internettet og kunne bestille fra Amerika. Så bestille næringsmidler utenlands fra, det er ikke noe problem nå. Det er ikke noe toll, eller det er ikke noe, blir ikke stoppet eller noe sånt. Jeg vet i hvert fall i Stavanger så var det en butikk som hadde massevis av sånne varer fra USA. Du kan kjøpe den der i hvert fall. Ja, jeg tror du har sett den i veldig sorterte dagligvareforretninger i Norge. Det er mulig å få tak i, greit, men det er heldigvis, vel så hadde det vært helt ubrukelig å gjennomføre denne forbruket.
Jo, men den er jo verdensomspennende, det har vi jo lovt. Så ja, det må jo kunne komme altså, rekeost fra Brasil, så smaker jeg på det. Det er jo rekenes hjemland, vet du. Brasil? Ja, jeg føler det. De har i hvert fall veldig lang kyststripe, så det ikke er noen problemer å få tak i reker. Jeg føler at alle land med kystlinje har en form for rekeproduksjon. Ja, de har kanskje det. Men det var, der, det var i Brasil, de fant det først, så smakte de der, fy søren, dette smakte godt. Dette skal lage osta, det skal lage smørosta, tenkte jeg. Ja. Jeg skal kappe opp og drøye med masse, masse dritt, altså masse ost, og putte det på tuber. Vi skal til postkassa! Post! Ferdig frankert konvolutt. Hey, hey, hey. Et frimerke, takk. Post! Vi er i gang med spalten der dere spør, og vi svarer, så enkelt er det. Vi sitter på ganske mye kunnskap. Vi har en del livserfaring. Det er jo ja, 100 års livserfaring til sammen. Ja, pluss en del ape-erfaring også, som vi skal dele. Ja, ha det godt. Vær så god, Bjørte. Jeg skal begynne med et spørsmål som Tore har funnet frem, som har blitt innsendt. Tør du ikke å finne dine egne spørsmål, redd for å bli dritt ut? Nei, men jeg vil ikke ta æren for å ha funnet frem dette spørsmålet som kommer fra Henrik, og han jobber faktisk på Nykomed. Å, herregud. Han er skiftleder. Han er skiftleder i Nykomed, det er jo drømmejobb. Someone call the skiftleder! Dette spørsmålet her er interessant, og jeg har lurt på det mange ganger selv også, men vi skal komme frem til svaret. Hva mener dere er forskjellen på en frysepose og en brødpose slash pose? Mm. Det er jo ikke noe problem å fryse mat i en brødpose. Vet du hva, det er, synes jeg, et veldig godt spørsmål, for det, og jeg tror, hvis jeg kan få lov til å begynne mitt resonemang nå, og det er rett og slett for å tjene mer penger, at froseprodusentene skal tjene mer penger. For det å kalle en brødpose for en brødpose, en frysepose for en frysepose, så vil jo folk bli i tvil da. Kan jeg fryse ting i denne brødposen, eller må jeg kjøpe en egen frysepose? Mm. Så det er så enkelt, tror jeg det er. For det som jeg har gjort i min ungdomstid, er blant annet også å fryse brød i vanlig handlepose. Det skal man ikke gjøre. Er det sant? Ja, Hvorfor ikke? Fordi det er fargestoffer, kanskje? Ja, det er ofte laget av resirkulert materiale og så videre, og det kan være, dette har jeg hørt av en politisk kilde som jeg ikke husker akkurat nå, men det skal man ikke gjøre. Så det er en muntlig kilde? Du har ikke lest det? Det er en muntlig kilde, politlig. Ja, den skal være pålitelig, men det er jo ganske ekkelt også, da, for husk at hvis du har vært på Kiwi da, ikke det at noen her noensinne handler på Kiwi, men hvis jeg kan handle på Kiwi i helgen, jeg, det var ikke noe problem. Unnskyld, ja, fortell. Så kan det hende at du har hatt noen syltetøyglass oppi der, ikke sant? Og noen har puttet de syltetøyglassene inn i syltelappene sine, sier jeg. Syltelappene sine, tatt på de, ikke sant? Og hvor har vært på dass og tørket seg både her og der, pulte neser, og så gått rett ut og tatt på de syltetøyglassene. Men du tror ikke... Og da smitter det over på posen, og så putter du brødet ditt oppi der. Men tror du ikke at det bare syltelabbepotetrykkene blir, eller bakteriene fra disse, blir da drept når de ligger i frysen? Jo, men selv om alle bakteriene i en buse er døde, selv om busa er død, så er det fortsatt en buse. Sant, nå. Herregud, det var utrolig godt sagt. Burde, skal si hva man burde gjøre? Risse din helle og legge det på Karl Johan. Det er dessverre bare Ibsen-sitater der. Å, er det sånn det er? Jeg bare si, det er to ting jeg har lyst til å si om det. For det første, så prøvde jeg en gang å fryse et brød uten å ha det noe som helst. Og det var helt problematisk. Og jeg bare putte rett i fryseren? Ja, hvorfor pokker ikke? Hvorfor må det ligge i en forbannet pose? Det ligger jo allerede inne i en fryser. For det andre... Men hva tok du det ut, og så var... Jeg tok det ut, og tinte det og spiste det. Og da la jeg det da i et kjøkkenhåndkle. Men det ble ikke mye rim og dritt og vann? Og masse rim og dritt. Det er litt av problemet. Jeg er ikke noe... Jeg er jo ikke europeisk stormester i å avise fryseren min heller. For å si det på den mest humoristiske måten jeg klarer. Ja, det er europamester, altså. Ikke europamester. Nei, ikke europamester. Og så vil jeg si en ting om fryseposer, og det som forvirrer meg, det har gått over litt nå da, heldigvis, det er at når jeg er i butikken og ser der er det en frysepose, der er det en brødpose, så tror jeg ofte at fryseposene er slike isterningposer. Ja. Jeg tenker, er isterningposer, eller hva pokker er det her? For fryse, hva er det? Jeg fryser, jeg skal ikke fryse. Man kan også få det inntrykk av at fryseposer, det er bedre enn brødposer. Fordi det er liksom, den tåler flere, altså 20 minusgrader liksom. Oi, oi, oi. Det var utrolig. Men det er ikke sånn at du holder deg varm inni en frysepose i 20 minusgrader, det kan du bare glemme. Så det er ikke noe å skryte av i det hele tatt. Nei, det er ikke poenget heller. Ja, for da blander du med sovepose, eller jeg tenker på sovepose. Jeg blander ikke, det er du som blander med sovepose. Ja, helt klart, helt klart. Men du, en sånn rull, så kan det jo tenkes at brødpose heter det, fordi at det skal være plass til et helt brød i den posen, mens andre poser som kanskje har samme kvalitet. Det er klart, altså kjøper du en brødpose, så vet du at du får plass til et brød. Ja. Den er jeg med på, den skjønner jeg. Men jeg husker jo en gang, det som kan være forskjellen her,
er jo at, det, at de rett og slett har forskjellige kvaliteter. For en gang så frøs jo mora vår ned en stor haug med purre i fryseren sin. Vet du hva? Og hun la det ved siden av boksen. Nei, hun kuttet opp purre. Dette er for å bruke i senere... senere bokker. Min mor gjør akkurat det samme. Min mor gjør akkurat det samme. Kuttet opp purre. Fryser purre? Fryser, skar det opp i skiver eller sånn, og så frøs det. Men hva skjer da? Fremtidige pizza. Hadde moren din også... det var min historie. Ja, Tore. Jeg hadde moren din også en boks med sandwich-is ved siden av, som da tok smak fra purren, så det smakte purre av sandwich-isen. Mm. Nei, det var... Jo, det smakte purre av sandwich-isen! Ja, jeg sier det igjen! Det smakte purre av sandwich-isen! Men min mor gjorde det ikke! Nei, så hun... Kanskje hun hadde en skikkelig frysepose, mens mora vår brukte en brødpose. Kanskje. Det kan jo være... Altså, det er ikke noen konklusjon, det er bare kanskje. Ja, det var knipse for min mor, som hadde skikkelig frysepose. Hei, Rakel. Hei, Rakel. Hei, Rakel. Vi skal... skal vi ta et til, eller skal vi ta en musikalsk? Vi har innmari dårlig tid, så det ble bare dette frysepose-spørsmålet nå i første del av postkassen. Postkassen, postkassen. Ok, vi skal høre Biffy Clyro, og dette her er The Captain. Dette er Radioresepsjons postkasse. Det stemmer, og vi får inn veldig mye varierte spørsmål fra dere lyttere, og det er veldig gøy for oss. Altså rent personlig synes det er grisegøy å sitte og scrolle gjennom alle disse spørsmålene og se hva. Har du sett den, har du sett den? Ja, den er gøy, den tar vi, sier vi da. Ja, vi snakker tar du sånn. Den, Tore? Ja, jeg tar den. Bjarte, hvem tar du? Jeg tar den. Ja, den jeg, sier jeg. Jeg huker den, sier jeg. Ja. Og da blir den gul, altså. Det er teknologi da. Jeg kan godt fyre av andre runde av radioresepsjonens spalte for innsending av spørsmål med påfølgende svar. Fyløs. Og det er fra Maria. Hun skriver også, Maria, who reminds you of the West Side Story? Så husker den... You remind me of the West Side Story in Spanish Harlem. Jo... Spanish Harlem? Hvor er den egentlig? Er det et eget? Han finner på, han er... Er det Santana som finner på det? Ja, eller hva han heter. Ja, nei, nei, ikke vet jeg. Jeg skal ta et spørsmål fra henne. Hun skriver, tror dere skiskyttere tar på seg ryggsekk på samme måte som de tar på seg gevær, og så strekker hendene i vær og slipper sekken ned på ryggen? Ja, nettopp. Det er litt sånn militære måten å gjøre det på. Ja, jeg så en gang en dokumentar fra nettopp militæret, hvor det var da spesialsoldater som skulle ta på seg sekken, og de la den da ned på bakken, med da stroppene opp, men da den var liksom motsatt vei, og så kledde de den liksom på seg som om de tok på seg, altså som de skulle krype ned et hull, hvis du skjønner, og så slang de den opp på ryggen, og det har jeg prøvd flere ganger selv, og det er ganske ordentlig hvis ikke sekken er alt for tung, for da brekker du ryggen. Men poenget med denne metoden er vel at sekken er veldig tung, at det er vanskelig å ta løften opp og få den opp på skulderen, og så skal du slenge den. For det er noe jævla klønneri, og så får du den jakka innunder som du må dra og dra og dra i. Nei og nei og nei. Så hva var spørsmålet? Det var det med skiskyttere, for de gjør jo noe som jeg føler er tilsvarende, bare de trenger ikke å legge geværet ned på bakken først, for det er såpass lett. Ja, de kunne stokke bare løpe rett i bakken, og så kunne de stupt kråke på en måte inn i geværet og fått det på ryggen på det viset. Også. Så bildet ser du døra? Ser du døra? Man går ut. Jeg kan helt godt henne. Jeg synes det var rasende festlig. Ja, ja, det er sikkert mange det som har den spesielle formen. Men du, Steiner, mener jeg skal skifte humor? Neida, men behold den der sikkert. Vi prøver å treffe forskjellige segmenter med humoren vår. Ja. Det jeg tror er at svaret er et rungende ja, Maria, om at de da tar på seg sekken på den måten. Ja, for jeg tror faktisk det er den riktige måten å ta på seg en sekk på. Det er da denne spesialsoldat-skiskytter-varianten. Det er sånn Bergans og alle de har tenker at sånn burde folk gjøre egentlig mer. Ja, ja. Du, Bjørte, jeg beklager at jeg var så streng i sted. Det var litt gøy. Ja, det var det, mens du bråkket inn i geværet. Ja, ja. Men det har ikke noe med virkeligheten å gjøre, men det var gøy, liksom. Mm. Tusen takk. Ja, vi prøvde ikke å forklare noe, det var bare, nå finner jeg på noe, liksom. Ja. Ok, det er bedre. Ja, okay. Jeg skal ta et spørsmål, mener jeg, som kan bli fra Kajove. Hei, Kajove. Hei, Kajove. Og han spør, hva synes dere om slektsforskning som fritidssyssel? Jeg skal holde introduksjonskurs på jobben i morgen. Altså, han er en lederskikkelse innen slektsforskning? Ja, det virker sånn, i hvert fall på jobben sin, så er han en lederskikkelse. Skal jeg si hva jeg synes om slektsforskning? Ja. Ja, fordi man prøver å finne røttene sine, og finne hvor kommer man fra, og kanskje, egentlig, så er jeg fra Kina. Det tror jeg ikke, bare så. Da er jo jeg fra Kina også, da. Ja, i så fall. Jeg sier bare kanskje, jeg var fant på. Ja.
Eksempelvis da. At du begynte der, var i Kina, da, dro til Norge i en flyktning, bla, bla, og så bare Løten, og så flyr Oslo, og så Holmlia. Altså ja. Kina, Løten, Holmlia. Det som er, det er jo, veien det, Sagen-familien har emigrert. Jeg føler at de som driver slektsforskning prøver å finne et eller annet sånn forklaring på hvorfor det har blitt sånn som de er. Ja. Og det synes jeg er, det er akkurat som å det er nesten som å sitte som en spåmann og si hvordan blir fremtiden min? Ja. Det er litt sånn der, du er det ikke du er. Ikke helt riktig, men nesten. Nei, men det er jo liksom samme feelingen da. Ok. Ja. Hvorfor, hva er det du, hva er det man, man prøver å finne ut? Liksom? Det er det interessant? Det er jo ikke det. Nei, for jeg mener, for en svar på hvorfor man er som man er, så trenger man ikke gå mer enn sånn 10, 20, 30 år tilbake i tid, og så har man svar på det. Men her, det jeg tror man egentlig er ute etter, det er å finne ut om det er noen sånne, en masse møder, eller en sånn kjempekul, populær kis på 1700-tallet som var skjermet. Ikke sant? Komiker, kanskje, i ditt tilfelle, da? Ja, ikke sant? Jeg, grunnen til at jeg aldri kommer til å begynne med slektsforskning, er at jeg er helt overbevist om å finne nazirøtter i familien min. Ja, det er 100% sikker på, for hvis jeg hadde levd på 30-40-tallet, la meg avslutte resonemanget, så er jeg helt overbevist om at det hadde vært på gæren side. For det virket så liksom, jeg omfavner jo alt som er nytt og friskt, og som prøver liksom å finne på noe nytt, men som for eksempel da datamaskinen kom, det var jo på en måte vår tids nazisme, ikke sant? Ja. Fordi man kastet, oi, skal jeg prøve internett? Jeg er ikke redd for å prøve noe nytt, men kanskje ikke det er moralsk riktig. Så jeg hadde nok kastet meg på nazi-karusellen. Besteforeldrene våre, noen av dem, var nazister. Mest sannsynlig. Mest sannsynlig. Det er jo veldig, jeg synes jeg er dårlig gjort. Et sted må jeg ha fått genene fra. Altså, hvis du har nazi... Du har ikke genetiske nazi-sympatier i genene dine? Tore har litt... Jeg har genetiske nazi-sympatier, faktisk. Jeg har ikke nazi-sympatier, for nå skjønner jeg at det var galt. Ja. Herregud, men det var jo mange som ikke visste at de hadde utryddelse. At det er lett å påvirke, da. Veldig lett å påvirke, ja. Og men, elsker nye teknologi. Men dere sa Løten, begge to, i sted betyr at det er noe i det, at det slekten deres egentlig kommer fra Løten, eller? Selvfølgelig. Selvfølgelig kommer fra Løten. Ja. Vi hadde et sagbruk oppe på Løten som da het Saga, ikke sant? En eller annen fornavn også Saga. Ja. Og så ble vi litt finere på det, da, så hadde vi ENN som flyttet til hovedstaden. Ja, flyttet Holmlia ble litt finere på det. Mm-hmm. For min tante fant ut for mange år siden, en tante som jeg hadde som dessverre død nå, men hun fant ut at min slekt kanskje kom ifra en kurér fra... Kurder? En kurér, som hadde jobbet som kurér for konge eller et eller annet ikke, sånt. Jeg trenger ikke å jobbe for konge. Jobbe på, ja, men jeg tror... Ja. Han hadde slakterkurér, for eksempel. Slakterkurér, ja. Eller tsarens kurér, eller noe sånt. Tsaren, så du kanskje russer, du, da? Nei, det var bare... Men hva slags kurér vet du noe mer om den kurér? Nei, ja, men jeg tror det var sånn... Hva stod i brevet han hadde med seg? Det vet jeg ikke. Men det var noe sånn som hadde da slått seg ned. Er du interessert i dette? Nei, egentlig ikke. Du blir jo nysgjerrig. Jeg ble jo litt nysgjerrig, men å holde på med... Det var det som spørsmålet her. Hva synes du om det som slektsforskning som på det. Ja. Det er, altså, da er det bedre å bare sitte og surfe på internett og klikke på forskjellige linker på startsiden og det nå, synes jeg er bedre enn å drive med slektsforskning. Åja, du liker det bedre? Men, ja, altså jeg liker det ikke, men jeg liker det bedre enn slektsforskning. Du kan jo ikke si at det er hadde vært uinteressant å sette av radioresepsjonen for 200 år siden, hvor det sitter da en kurér og to sagbrukere og snakker om ting som har skjedd i løpet av den siste tiden. Men det, altså det med slektsforskning det er bare interessant hvis mange generasjoner tilbake altså var du stammer fra en sær da. Jeg tror du må banne snart. Høvding eller indianer eller noe sånt. Ja. En sar høvding. Da er det morsomt. Bjørte det bare... stammer fra en sar. Nei, han bare kurerer, og det betyr at han trenger bare en undersått av et eller annet. Det er akkurat sånn å si. Han var sjåfør. Ja, altså kurer kan være, ja. Jeg er sjåfør. Jeg er også sjåfør. Er du sjåførslekt? Ja, jeg er sjåførslekt. Ja. Sjåførslekt, det er vi alle sammen her i Norge, er vi ikke det? Jo, vi er vel egentlig det. Ja. Vi skal ta litt flere spørsmål etter hvert. Vi skal høre Chipmunk og Chris Braxer. Brankson? Chris Brankson. Yes, med champion. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Ah, yeah. Ah, yeah. Yeah. Det var Jay-Z og... ikke Kate Melua, men hun... Kate Melua. Det er hun undervannskonsertarrangøren. Alicia Keys. Empire State of Mind. Og jeg husker vi var og så Jay-Z på HV-festival. Har vi det? Ja, det stemmer. Det var imponerende. Litt for gjennomregissert for min smak da. Jeg liker mer det uforutsigbare, den morsomme praten mellom låtene og så videre. Det fikk ikke jeg helt der. Men det, han har jo mega mange hits. Det var et kjempevellykket konsert. Alle hitsene hans er jo basert på andre låter. Han har jo bare tatt gamle klassikere, og så har han rappet med den der rare sydhavstemmen sin oppå. Han har på en måte, jeg mener at han
han løfter det opp på et nytt nivå, da. Jo, det kan du sikkert si i noen tilfeller, men jeg synes rappingen hans noen ganger blir litt nerverende. Ja, og så er det vel rapmusikk for de som ikke, det pleier jeg å si om veldig suksessfulle rappartister, det er rapmusikk for de som egentlig ikke er så glad i å rap, akkurat som Kanye West er, og Eminem, Wyclef Jean var jo det i sin tid. Mm. Så det er sånn, det er rap, men med mye sånn pop-tilsnitt, da. Absolutt, absolutt. Men så husker jeg på den konserten, så var det sånn at bandet begynte først på scenen, så kom han kjørende i sin limo bak scenen, og så hadde de filmet det, så de det på store scenen at han kom bak og hoppet ut, og så plutselig da, så var han på scenen. Man blir jo litt sånn imponert, man blir jo, tenker sånn, her står jeg, vet du, lille dumme nordmann, på Trommøya, langt ute i Hutteheita, og så bare, der er Jay-Z fra New York City, og kommer der i en stor svart bil, og bare går opp og blows the crowd away, altså. Ja, han gjør det, altså, virkelig. Ja, virkelig, han har fått det til, a.k.a. bra, a.k.a. mega. Suverent konge. Ja, han har virkelig fått til. Kjempebra. Veldig bra gjort. Tenk at han har vært med i Norske Talenger, hadde vinnet i hele dritten. Tror du det? Jeg tror det. Mm. Jeg tror han, litt barnetryllekunstner, hadde vunnet framfor han. Hva kan man bruke de talentene som man finner i Norske Talenger? Ja. Hva kan man bruke det til? Det har vi snakket om før. Ja, vi har det. Det er skrinnende greier, for du kan ikke bli, altså uansett hvor god du er. Ikke trinne greier. Jeg er usikker, fortsatt usikker. Jeg skjønte at det var et eller annet galt ordet, for ikke kryssordet mitt gikk opp, men der hvor det var trinn og skrinnende problematikk. Men jeg mener jo det at man kan ikke drive og satse på tryllekunst i Norge, for det er ikke noe du tjener deg rik på. Altså. Nei, det er ikke... Alt, altså uansett sett hvor imponerende trylling er, som vi snakket om Copperfield, som fjernet frihetsgudinnen og så videre og så videre. Ja. Uansett hvor imponerende det er, så er det ikke noe å satse på i Norge, altså. Men det som er gøy er de programmene som kommer nå med de som avslører tryllingen sitt, det er noe å satse på i Norge. Er det noe nytt? Har ikke det gått lenge på TV Norge, sånn litt tidlig på søndag ettermiddag? Jo, men gjør det nå? Overhovedet ikke. Nei. Det var veldig gøy det. Bjørte? Ja, nei, det er helt greit for meg. Jeg mener at man kan, hvis man virkelig vil trylle, hvis man virkelig vil trylle, så kan man jo ende opp i Las Vegas, som jeg inntrykker at det er liksom det tryllemekka. Ja, men da er det American talent. Altså, kan ikke, altså, det er ikke noe vits å dra. Ja, men hvis du sitter der nå på gutterommet og tryller med sånn, skal få en 10-åring eller en kronestykke gjennom bord, eller hva søren pøken man tryller med. Det er vanskelig. Ja, det er veldig, veldig vanskelig. Så kan man allikevel håpe på at det skal, man kan lykkes med hardt arbeid, og så kan man bli stor tryllekunstner ute i den store verden. Absolutt. Var det 10-åring du sa? Nei, i min tid var det 10-åring. Til nye, altså unge lyttere, 10-åring var en mynt, en del av vår... Kulturarv. Det er en del av myntene våre i gamle dager, da Bjørte var ung. Til og med 5-åring hadde vi da. Jeg kan ta en kjapp anekdote, nå skal jeg snart ta den Linn Skåber-anekdoten, men først må jeg fortelle om da jeg var elevrådsleder på Toppåsen barneskole, som var da, ja, det må ha vært på slutten av 80-tallet. Begynner å bli en år siden det også. Ja, det begynner å bli en stund siden, men da var jeg faktisk en av initiativtakerne til 10-åring-aksjonen, hvor da man samlet inn 10-åringen, for da gikk den ut av sirkulasjon, samlet vi det inn og ga det til et veldig formål som jeg ikke kan huske nå på stående fot. Vet du hva, selv om jeg tror du helt klar var pådriver, høres ikke ut som noe du har funnet på. Nei, det er ikke, det er lærerne som har funnet på, men jeg måtte jo godta det som elevrådsleder. Tore Sagen godtar det. Og det som var litt interessant er at da var vi på Dagsrevyen faktisk, så hvis man søker lenge nok, så finner man bildet av meg med en bøtte med 10-åringer. Men sier du, uttaler du deg i Dagsrevyen? Jeg vil ikke uttale meg på det akkurat det tidspunktet. Jeg ønsker ikke uttale meg om 10-åringsaksjonen på det tidspunktet. Vi fikk presse, det var akkurat det jeg prøvde å få til med min strategi. Pressansvarlig og elevrådsrepresentant på Toppåsen. Jeg var ikke pressansvarlig, men jeg hadde ansvar for presserådgiveren. Altså, så ja, jeg hadde det fulle ansvaret for den 10-åringen. Var lederen til presserådgiveren, som var 9 år? Ja. Jeg husker ikke hvor gammel presserådgiveren var. Men når man samler inn en bøtte med 10-åringer, hva har man til da til sammen ca. 11 kroner? Nei, men altså, du må se litt i et nasjonalt omfang, eller kanskje Osloalt omfang, for det var hele byen som var med på dette her, og samlet 10-åringer, og vi samlet inn fra overalt, altså. Det var ikke bare en bøtte. Og da fikk jeg holde en gullbarre også, da jeg var i Norges Bank, faktisk. Og det var mye tyngre enn jeg trodde. Vet du hva, det har jeg gjort også? Uten å starte noen 10-åringer-aksjoner. Tenk det, vet du. Var på besøk i Norges Bank, holdt en gullbarre. Ha det bra, takk for besøket. Veldig hyggelig. Digg skoledag, for da slutter det sikkert sånn i 1-2-tida. Her skal vi tilbake på skolen. Nei, det er fri etterpå. Jibbi, gå på Mac-eren. Mac-eren. Ja, det var på Mac-eren allerede da, ja. Ja, Mac-eren har vært lenge her i Oslo, vet du, Bjørn. Ja, skal jeg ta anekdoten til Linskobber nå, eller? Ja, mener du det? Jeg må ta den, ikke så lang. Nei, vi sparer den litt. Ok. Ja, ok. Vi skal høre Surfers Lingo. Dette her er Peach... Hva står det? Pelican. Ja. Nå. Hører du på P3? Post. Radioresepsjonens postkasse.
Postkasse. Ring! Det er postkasse. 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 Og det er siste runden av altså tredje del av denne spalten i dag, og vi har fortsatt masse ting å ta tak i, så jeg skal gjøre det spor en streks. Og det er, nå har jeg en her som er kjempegud, jeg har gledet meg veldig til, og det er fra en som kaller seg Husmor. Hei, Husmor. Hei, Husmor. Og Husmor skriver, hvor er den da? Hvor blir det alle duebarna, er det den du skriver? Nei, det er ikke den... Vet du hva? Jeg kan ta en så lenge. Ja, nei, så lenge. Var... Å, nå gleder jeg meg så sykt. Ja, nå gleder jeg meg. Ok. Jeg skal ta en i mellomtiden som kommer fra Bygøtt, født i 93. Hei, Bygøtt. Så det er ikke gamle gutten. Bygøtt. Han heter Daniel. Han skriver, hva syns dere om svart arbeid? Kom nettopp ut av klasserommet hvor skatteetaten hadde hatt et foredrag for å forebygge svart arbeid. Men litt svart arbeid for en simpel tømler må da være greit. Ja. Ja, der må jeg si at jeg er veldig negativ til svart arbeid. Jeg sier ikke at jeg ikke har betalt en annen svart i en annen sammenheng. Mm. Ja, jo, det har jeg, men jeg synes ikke det er en bra ting i det hele tatt. Er det forenlig med å jobbe her i NRK? Nei, det er ikke det, men det. Do as I say, don't do as I do. Nei, men jeg tar avstand fra det, og jeg beklager at jeg gjorde det den gangen. Har du gjort opp for deg? Altså, du gått til skattemyndigheten og sagt, jeg har betalt. Vet du hva, det var såpass lite beløp at det, vet du hva, jeg driter i det. Men det som jeg skal bare si er at jeg har snakket med sånn... Det er det folk tenker også. Nei, det er såpass lite beløp, jeg driter i det. Mange bekker små gjør en stor å. Ok. Ja, å, det er gammelt for 11. Okay, okay. Gammelt. Men for det som jeg synes er irriterende, for jeg har snakket med, jeg har truffet folk som sier at vi, ja, jeg har cirka halv inntekt min, den er svart og alt det samme sånt. Ja. Så da kjenner du folk som driver med det? Jeg kjenner ikke folk, men jeg har snakket med folk som men når du møter folk, skjønner du ikke? Drit i det. Okay, men, ikke grav så mye der, plutselig så er det bare, åja, det er han, ja, åja. Okay, sier vi navnet også bare, åja. For det som er, det greien er jo det at når du gjør det, så vil du allikevel, du vil kjøre på veiene, du vil ha gratis lege, du vil ha liksom alle disse fordelene. Ikke helt gratis lege, da. Det som er problemet ofte med myndighet, altså den sittende regjering akkurat nå, er jo at det som de får mye kritikk for, er jo dette enorme byråkratiet. Arbeiderpartiet er kjent for at mye penger, mye av skattepengene bare forsvinner ut i ting og byråkrati, og det tar lang tid og alt sånt der. Så det å på en måte jobbe svart er litt som å på en måte støtte FRP på en måte. Fordi FRP vil ha lavere skatter, ikke sant? Folk skal betale for sine egne tjenester, et cetera. Så det kan jo, på en måte kan det være en protest også mot det sittende styret i et land. Ja. Men jeg mener også at man skal betale skatt og prøve å påvirke myndighetene på annet vis enn å drive og gjøre det til sin egen vinning. Da. Ja, jeg vil si at jeg stiller meg 100% positiv til svart arbeid. Det gjør du ikke. Du mener ikke dette. Du gjør ikke din gjønebass. Jeg er ikke noe gjønebass. Jeg synes nå er det sikkert masse svart arbeid som foregår, og samfunnet går kjempebra. Så la oss holde oss på den nivå. Vi kan til og med kanskje legge til enda litt mer svart arbeid. Jeg kan love deg at Norge er et ganske ryddig land. Altså, det er ikke så mye svart arbeid i forhold til innbyggertall og forhold til mye bra som blir gjort. Og det er andre land som sliter mye mer med den problematikken der. Så vi er ikke, det er ikke så ille, så litt svart arbeid tror jeg må til, for at folk skal bli klart. Den lille gullrota som han rørleggeren har når han står på kveldstid der med dritt opp til halsen, ikke sant? Ja. Og tjener liksom noen ekstra kroner. Jeg har prøvd å rense sluket på badet mitt, og det er en jævlig ekkel jobb. Ja. Og det synes jeg man ikke skal trenge å betale skatt av, for man kjører, kan ikke drive, altså veier blir bygd. Men så lenge du på en måte bidrar til samfunnet, så er det litt grann, kanskje 5% svart arbeid. Ja, 10%. Ja, så lenge du bidrar til samfunnet, for det må du gjøre. Sånn som jeg kjenner deg, Tore, og jeg kjenner deg, Steinar, og det samme gjelder meg. Mm. Vi liker ikke å holde på å betale for andre. For hvis folk driver og soper inn svære beløp 100 000, ja, unnskyld, jeg mener hovin eller harvin, millionbeløp til sin egen lommebok, og så driver vi og betaler massevis av skatt, og da betaler vi skatt fordi vi, eller vi er med å... vi betaler skatt for de, men så får vi jo svarte tjenester igjen, da. Og det er jo litt deilig. Ja, man må jo tenke på det også. Ja, for alt her er en evig runddans som kommer alle til gode, Bjørte. Ja, men det er poenget at jeg tror man får en eller annen sånn ekstra glede, da. Vi har liksom følt at man lurer myndighetene litt grann innimellom. At det er en motivasjon i jobben som vanlig skattebetaler også. Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner hva du mener. Hvis du jobber som rørlegger og bare er flink hele tiden, så har du ikke den lille gulrota. Men når du vet at du skal opp til Tante Magda og hjelpe med noe rør på lørdagen og få penger rett i lomma,
da, det er en liten motivasjon. Vet du hva, å hjelpe tante Magda, hvis det er din tante Magda. Stavet opp i røret til en kompis av han rørleggeren. Ja, nettopp. Men jeg mener bare, altså, jeg godtar et lite høl i veien, så lenge noen kan bygge en bokhylle for meg, uten å betale skatt for det. Klarer du ikke å sette opp bokhylle selv? Jo, sette opp, ja, men ikke lage den fra bunnen. Nei, sånn, ja. Jeg skjønner hva du mener. Jeg vil ta en økologisk bokhylle, hvis du skjønner. Ja. Jeg skjønner. Jeg har lyst til å ta et... her fant jeg den som jeg skulle ta i stand. Ja, ah, kult. Og som ja, var fra husmor. Ikke slå på mikrofonen. Det er jo lett om man er aktiv. Kluk, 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 kluk. Vær så god. Har dere prøvd Oslos fastfood-kjede pizza og Kina-ekspressen? Og hva synes dere? Jeg synes det er litt besynderlig at alle som jobber der er fra Tyrkia. Det skriver husmor her. Hun skriver også... Altså Pizza Kina og Tyrkia Ekspressen? Nei, altså det firma heter jo Pizza og Kina Ekspressen. Allerede der synes jeg det begynner å skurre. Rart firmanavn i utgangspunktet. Du har liksom ikke spesialisert deg. Vi er veldig gode på pizza. Vi er gode på pizza og kinamat. Ja, jeg har spist deg. Det begynner å bli noen år siden nå. Jeg spiste kinamat den gangen, husker jeg. Og jeg synes ikke det var spesielt imponerende. Jeg har også spist pizza derfra. Det var heller ikke spesielt imponerende, men det er jo de færreste av disse utkjøringsfirmaene som driver med pizza som har noe særlig fart i saken. Det er veldig sant. Det er veldig, veldig sant. Altså, jeg har prøvd mange forskjellige sånne takeaway. Det tviler jeg ikke på. Det tviler jeg ikke på. Tusen takk. Tusen takk. Og det er virkelig ingen som kan levere ordentlige varer. Nei. Til og med dette nye Spice prøvde jeg en gang. Det var også bare møl. Ja. Alt er bare møl, og det er best å lagre selv. Jo da. Men det er jo ikke sånn, altså, det er jo ikke sånn at bare for noe heter Kina og Pizza Expressen, så må det ikke bare være italienere og kinesere som jobber der. Det er ikke sånn det fungerer. Jeg er jo veldig god på å lage indisk mat, for eksempel, men jeg er jo ikke, ikke bangla-fyr for det. Nei, men det de mener er at de bruker kinesiske og italienske oppskrifter. Det er det de bruker. Eller norske oppskrifter, tror jeg. Ja, ok. På kinamat. Men hvis du skulle, hvis det skal være matjournalist her i et sekund. Alle er matjournalister. Hvis du måtte sette alle disse ekspress-utkjøringsmatfirmaene opp mot hverandre, hvilke er det beste da? Vil du anbefale? Det var et vanskelig spørsmål. Ja, ikke sant? Jeg skal si den beste. Den beste, dette her er en anbefaling fra matredaksjonen her i radioresepsjonen, og det er nok den der Mr. Pizza, husker du den? Men de kjører ikke ut. De slutta å kjøre ut. Beste pizza da, slutta å kjøre ut. Den var vel bare i Oslo, sitt jeg husker, men flere steder i Oslo, og kjørte ut pizza, det var fabelaktig. Ja. Fabelaktig. Det kule for meg, helt sånn egoistisk sett, at den holder til. Rett over gata der. Ja, brakadabra. De som stalker av Bjørte Kjøstheim kan nå snart begynne å sirkle inn akkurat hvor Bjørte bor. Det er Torshow, Mr. Pizza. Mm-hmm. Ja, det er rart. Jeg har ikke prøvd den pizzaen. Se etter en Honda Civic. Prøv taco-pizzaen her. Innmari god. Ja, det var en sånn med cheddar og kjøttdeig. Og jalapenos. Cheddar, unnskyld. Den er veldig, veldig god. Ja. Veldig, veldig god. Så hvis det er, altså, hvis folk er hyppå, så gjerne. Jeg skjerper dere litt. Men som jeg også pleier å si, mister, begynn å kjøre igjen da. Pizza. Ja, sånn. Fortrinsvis. Tenk å si det. Ja. Skal vi ta et spørsmål til, eller? Nå blir det ille kort. Ja, nå må du ha et som dekker hele landet, for dette var veldig lokalt. Dette tar jeg noe som er Sykkylven, altså på Vestlandet, så vidt jeg har forstått. Det er fra Andrea. Jeg tror det er Nordvestlandet, du skal lenger opp på Møre. Ja, men sammen med Vest er det uansett. Ja, jo. Nord spiller jo, det er jo litt relativt, spør meg. Hva er deres forhold til stolen Stressless? Kom til Sykkylven, så skal gi dere en grand tour rundt på Ekornes-fabrikken, sier Andrea. Veldig kort der. Stygg og behagelig. Ja, jeg må si at jeg er jo veldig, veldig hipp. Sikkert en av de hippeste her i radioresepsjonen. Og jeg føler at kanskje Stressless, kanskje er det litt, kan det være litt kult å kombinere den sammen med alle de rå designmøblene jeg har fra før, og ha en litt sånn folkelig norsk design inni det hele. Så du er enig i at den er stygg og bare? Den er stygg, men kanskje det kan bli et kult objekt. Men det som jeg mener som er problemet med Stressless, det er at den er litt for svær. Den tar litt for stor plass. Det er forskjellige typer, ja, det er det. Ok. Ja, for jeg synes jo det er mega behagelig å sitte i og slenge, ta den der jekken som du har på siden av stolen. Det er ikke alle som har jekk, men noen har okay, men noen har puffer også. Ok, men puffer følger med sikkert, for sikkert det er pakketilbud. Jeg tenker på bare at du drar den der jekken bakover på en pinne, og så slenger du deg bak, og så vipper liksom fremparten opp, som at den på en måte blir sånn fotskammel. Du er jo sånn, du er en levende bruksanvisning. Tusen takk. De synes jeg er kjempedeilig, men... Samme sak er bedre. Nei, det er ikke jeg enig med deg. Jeg er litt enig med deg, Basse. Ok, da har vi svart på masse bra. Da må jeg fortelle Linn Skåber-historien etterpå. Ok, du skal få lov til. Vi skal høre Rihanna, dette er SNM. Radioresepsjonen er Steinar. Hallo? Ja, hallo? There's some delay here, Mr. Sagan. Yes, this is Mr. Steinar Sagan, yes. Great!
Pete, hi. My name is Frank Timberlake Hoffman. I'm placing a random call. How the heck are you? Didn't you call me last week as well? You said your name was John Spencer, I think, then? No, that can't be. I was out of cell phone coverage all of last week. Okay, but how did you get my number? I'm placing a random call. You see, me and my family are coming to Norway this summer, and we need a place to stay. We're probably related way back. My great-great-grandfather was from Norway. Okay, but you see, that doesn't necessarily mean that we are related. No, but probably. Do you have a family history webpage? Maybe we can link them up. No, I don't have that. Me and my family need a place to stay. Are you at home the first 3 weeks in July? Yes, but I can't. Also, I have a humble apartment and a little daughter, you see. And oh, you do? Yeah. I love kids. How old is she? She's... Also, I'm sorry, I don't have... I don't have room for you. I can't... You can't stay. I have 8 kids. Okay. 5 sons and 3 daughters. I have a picture of them. It's a great shot. I can send it to you. No, thank you. Do you have a Mac or a PC? Yes, I have a PC. I'll send a JPEG. You can open that, can't you? I guess so. I have a picture of my wife here, too. It's a great shot. I can send that to you as well. But you don't have to do that, Mr. Timberland Hoffman. No hassle. No hassle. Did you know they used to call Oslo Christiania? Yes, I did. First it was Oslo, then Christiania, and then back to Oslo again. Yes, I know that. We land on the 25th of June. Any possibility you can come and pick us up at Gardermoen? No, I'm afraid I can't do that. All right, we can just rent a minivan at the airport. Maybe we can have lunch at Hard Rock Cafe on Karl Johans Gate. Then we can go to your place after that. Listen, Mr. Timberlake Hoffman, I can't have you staying at my place. I'm sorry, okay? What the fuck is your problem, you piece of shit? I'm a United States Marine. I ate motherfuckers like you for breakfast when I served my country back in Iraq. Me and my family are staying at your place this summer. Tell me no, and I'll break your fucking face. Have a nice day, asshole. Hey. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Jamie Wood med Night Air. Det er veldig godt bilde, tenkt om deilig, friske natt. Ja. Kaldt og godt, står ute på verandaen, tar seg en cigarillo og kanskje en liten pjolter, og bare... Night Air 1. Jeg elsker den Night Air. Kan jeg ta den anekdoten? Ja, alle har gledet seg til det. Tore, du skal ta Linn Skåber-historien. Det går jo da ut til de som dessverre ikke fikk med seg Dette er ditt liv, her er livet ditt. Dette er ditt liv. Litt av et liv. Litt av et liv. På NRK 1 på lørdag. Du kan se det på nett-tv, nrk.no/nett-tv. Men jeg har lyst til å ta historien likevel her, fordi jeg bet meg så innmari merke den. Og det var da den første anekdoten Linn Skåber fortalte da hun kom inn i Nadia Hasnois studio. Og hun sa det at jeg er veldig opptatt av historier og fortelle historier. Historieforteller. Rett og slett en storyteller, som, akkurat som Hanne Krogh, som vi har hatt her i studio. Og da fortalte Linn at hun hadde hørt av en, jeg lurer på om det var en venn av seg eller en bekjent, at... Røverhistorie, altså. Ja, det var altså under da tvillingtårnene falt, som hun sa. Og det kom litt bardus på både publikum og Nadia, at hun begynte såpass alvorlig. Så sa hun at da tvillingtårnene falt, så satte en amerikaner på en pub i Kabul. Og han så dette på en TV da, så vidt jeg skjønte, hva som foregikk, og han ble jo da ikke særlig høy i hatten, i og med at han da er amerikaner, og at terroristen da mest sannsynlig holdt hus i Afghanistan. Visste du ikke det når tvillingtårnene falt? Og for å stille litt spørsmål her ved historien her, så er, selv om du er amerikaner i Kabul, så blir du ikke umiddelbart redd. Du vet jo ikke at det er Taliban og Al-Qaida som har gjort det. Alt jeg vet, Stenner, er hva Linn Skåber har fortalt meg. Okay. Og hun sa da at denne amerikaneren, han ble ikke særlig høy i hatten. Han gikk på do for å tisse. Det ble trykket stemning i barn. Og inn på doen så kommer det en afghaner og stiller seg ved pissoaret ved siden av. Og plutselig så fiser amerikaneren. Og da... Du burde begynne å se på litt av livet, for det er jo kjempemorsomt. Ja, okay, ja. Amerikaneren fiser. Afghaneren begynner å le. Og sakte med sykkelen... Sakte med sykkelen. Ti! Slutt! Jeg forteller Linn Skåbers historie fra lørdag! Ja. Rørende historie, Bjørn. Ja. Ok. Amerikaneren fiser. Slipper en prompt, som Linn sier selv. Afghaneren begynner å le. Ja. Og til slutt så står de der og ler sammen, afghaner og amerikaner. Og promper og ler og promper og ler. Tisser og promper og ler om hverandre. Men du sa før sending, så sa du at det var afghaneren som feis. Vet du hva?
Jeg er faktisk ikke helt sikker på det. Det er jo essensielt. Det spiller like bra begge veier, for amerikaneren er jo åpenbart nervøs for å være på denne barn i Kabul, og hvis han fiser og begge begynner å le, så er det jo liksom greit. Er det liksom et tegn på at vi er alle menneskeraktig? Ja, jeg tror det er sånn der i bunn og grunn. Altså, det er greit at han er afghaner. Hvis du er afghaner på, som vil på en måte frigjøre deg fra terrorregimet til Al-Qaida, da skjønner jeg at da er det et kompis i utgangspunktet. Ja, nettopp. Ja. Nei, altså, mange ubesvarte spørsmål i denne historien, men kanskje vi kan be Linn komme hit og fortelle litt mer. Jeg tror Linn tar alle afghanere over en kam, i denne historien her. Jeg tror alle afghanere er slemme, det er ikke riktig. Det kan jo være en talibaner-pub han var på, men da tror jeg han skal være litt forsiktig i utgangspunktet denne amerikanske vennen hennes. For en idiot som setter seg på taliban-pub. Ja, men han visste jo ikke at terrorangrepet kom da. Nei, det han ikke visste. Men det jeg tror de tenkte, når lo, som liksom var den gjensidige forståelsen med hverandre og den andre face, var at vi har alle vært aper. Det var det de tenkte. Vi kom fra apene. Altså, om ikke det er ordrett det, Bjarte, så er essensen av det du sier helt korrekt. Ja. Tusen takk. Du fikk siste ord igjen, du, Bjarte. Typisk det, Bjarte. Vi stikker fingrene inn i sjokkmaskinen. Den som ved en tilfeldighet får sjokk, sånn det heter, det blir skutt med softgun. Det er vel ingen som får det i dag. Jeg fikk den hver dag forrige uke. Gjør du det? Jeg tror jeg får den i dag også. Det er min. Jeg får den. Kom igjen, da! Nå er det rett, Steinar! Nå er det rett, Steinar! Vær så snill, vær forsiktig! Slutt til deg i rumpa, bruker du ikke sko her, da? Ryggen! Slutt med ryggen! Der svir det, altså. Det har aldri skjedd før. Jeg burde ha sikta. Bruk siktemidlene, det er mitt livsmotto. Det er mitt livsmotto også. Ok, takk for at du hørte på Radioresepsjonen i dag. Etter oss kommer 6 sider rett fra Bergen med Tartotter og jeg. Vi er tilbake i morgen mellom 10 og 12. Last ned podcasten vår. Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.